Hei! Denne dagen har jeg ventet lenge på. Jeg sitter her med den helt nye Saltiga Leverdrag-snella. Daiwa lanserte den nye Saltiga Leverdrag-serien i fjor høst i Japan, men det først nå den blitt tilgjengelig i Skandinavia. Daiwa sier selv de har redesignet og forbedret Saltiga Leverdrag-serien, og for de som allerede kjenner til Saltiga-kvaliteten, så sier ikke det så rent lite om den nye serien som kommet på markedet nå. Jeg har selvfølgelig skaffet meg et eksemplar. Dette selve flaggskipet, Saltiga LD60 2-speed altså. Det den største snella i serien, og den egner seg nok best for de som fisker på store dyp etter stor fisk. Størrelsesmessig så vil jeg kanskje sammenligne den med for eksempel Talica 25. Den rommer vel ca. 660 meter med PE80. Og for min del, som gjerne da vil ha Daiwa J-Braid 0820 på den her, så tipper jeg at jeg vil få bort imellom kanskje opp mot 1,2 kilometer med senefond, og det ganske bra. Hvis vi ser på selve snella, den tung og solid. Spolen av maskinert aluminium, og det stort sett rustfritt stål og aluminium i snella. Den veier faktisk rundt 1 kilo. 50 og 60 størrelsene kommer med et sånt power handle, og det må jeg si det utrolig godt å holde i. Den har en deilig knarr. Og kjennes i det hele tatt veldig teit og fin ut. Det to speed. Du aktiverer lavgiret ved å trykke knappen på siden her. Vi har spakbrems selvfølgelig. Og denne snella har en bremskraft på hele 45 pund, eller altså 20 kilo. Så her har du mer enn nok å rutte med. Ører for sele, veldig praktisk for de som bruker det. På andre siden her så har vi knappen for aktivering av knarr. Dette en snelle som jeg tror kan bli en skikkelig slager, og jeg gleder meg virkelig til å ut og prøve den. Veiledende pris på denne her på 60-serien ligger på drøye 6000 kroner, og det synes jeg veldig konkurransedyktig. Så, Saltiga Leverdrag 60 2-speed. Dette en snelle jeg anbefaler å ta en titt på. Takk for meg.